Okej, okay, där är en sandshark. Jag leker helt att den här liksom lyser upp ting för att... Har vi varit på den där? Jo, det är den vi har varit på förr. Jag leker inte att den lyser upp ting för att då... Har vi mindre plats på skärmen där vi kan se efter monster. Det är akkurat det. För att... Ja, där var dem, ja. Vänt. Det är ju inte någon orm här. Väl en sandshark, men... Okej. Okay. Här är en seamoth fragment. Och det har vi allerede, ja, okej. Okay. Det är ju inte någon orm här, då. Oh, det är en stor bit. Vet inte helt om jag liker det eller inte. Jag hoppar lite. Där var du, ja. Please. Ha det back. Okej, okay, det är inte något här att scan. Men den stor ting att utforska där. Vad kan de snacka om det stora ormen? Är det hula här kanske? Kan möjligens. Ja, ah, okej. Okay. Jag skulle bara checka att han inte kom efter. Låt oss Vad är det här? Aurora Survivor 17 Isis log. Kan vi höra på den? It's the day of the crash. I don't know what the heck is happening. I'm scared and I'm not going outside. There are shadows in the water under the hatch, but I can't tell if they're rocks or aliens. And there's weird looking caves nearby. The Aurora was carrying everything needed to build the phase gate. Mobile vehicle bays, bioreactors, propulsion cannons. It had a cinema. There was a zero-G gym. My cafe. I don't understand how we're here now. I don't know why no one's coming for me. Aww. Hula, eller... Oh, vi får se på den tingen här, tror jag. Hej kompis. Det må ju vara något god loot att med den här stora tingen. Eventuellt monster. Det kan det vara där. Jag vet heller inte varför vi inte bara brukar den här. Scanner room, det hade, ja, vi hade. Okej. Det var en sån slamming. 30 seconds. Men jag har det så artigt under här. Passing 100 meters. Oxygen. Okej, okay, vi ska fara upp. Okej. Okay. Som om det är en sån här fäl ting vi måste göra. Pust liksom. Uff och huff. Oxygen. Vi mestar lite hälsa då sandsharken. Det går fint. Okej, okay, jag tror det bara var en sandshark där. Den där tingen. Vehicle bay fragment. Great. Okej, okay, jag måste bara restarta spelet lite för att lägga och allt det där. Så, jag går upp en tur för att pust. Och så är vi tillbaka. Det vi har, tror jag. Ja.
Vet ikke, det må jo være noe kult her, tenker jeg. Anna en sånn cargo-greia. Hva er det her? Ok, det er ikke noe jeg kan scanne. Er det her en dør? Ok, vi kan ikke komme oss inn der. Greit! Så her, når jeg først hopper i det, så er jeg ikke noe redd i hele tatt. Jeg vet ikke hvorfor hun stoppet så fort og sier tørtig, men det var fint. Ok, så nå er det eneste vi ikke har sett, de er vel egentlig inn i den. Og det er jeg litt redd for. Jeg tror også, ettersom vi nå har begynt med den Seamot... Nei, ikke Seamot, hva den heter, den her. Seaglider. At det kan være... Ok, det går ikke. Det kanskje ikke går an å fære i den. Inni den på noe vis. Det er jo veldig rart at det ikke er noe her å scanne. Dette er jo en såpass stor ting. Det går utifra at man kan ikke scanne liksom hele den her, men... 30 sekunder. Oi, det er noen gister. Ok, vi skal opp en tur, og så skal vi se på den en gang til. For... Ok, vi er her. Her. Ok. Oh! Takk, takk. Battery charger. Oh, kult! Jeg vil også ha den. Og bank! Den vil jeg også ha. Og så tror jeg ikke det er noe mer her. Det var et bilde der. Det er jo trasig da. Kanskje det er flere plasser vi kan snike oss inn da. Vi må se en gang til. For... Hvor ofte er det man finner en så stor... Ok, så vi får inn her. Her er det noen slags åpning. Oh dear god. Og vi skal komme oss ut herifra også. Ok, det her var veldig forvirrende. Oi! Det var kanskje ikke glupaste. Ok. Nå skal vi ikke få panikk. Yes. Og så skal vi opp. Åh, herlighet. Sånn. Vi har ikke noe mer fisk. Men vi kan gjøre sånn, og sånn. Jeg lurer på om vi skal fære hjem og vente til det blir dag. For nå begynner det å bli veldig mørkt og vanskelig å egentlig se noe. Og jeg tror vi har funnet det vi kan finne. Egentlig. Så vi kan bare sakte, men sikkert. Det var det hula da. Vi kan fære tilbake hit etterpå. Og så, ja.
For vi må vente i dag på grunn av vel, nervene mine, og det at YouTube ordner ting mye, mye mørkere. Noe har vi ikke trengt å ha gjort, men sånn er det nå bare. Her var det skumle hulene med det. Jeg tenkte å si lille slangen, men den var ikke så veldig liten, egentlig. Den var mer som stor og creepy, egentlig. Vi må ordne oss et batteri. Og da trenger vi vel mer sånne syresopp-greier. Tror jeg. Men den tiden sorg. For jeg tror ikke det er syresopp liksom rett utenfor her. Jeg tror det var noe annet sopp. Sånn skivplate ting-tang. Table coral, ja. Skal bare gå inn og puste litt. Takk. Det var noe på den her, var det ikke det da? Jeg vet ikke om det var rett. Jeg tror ikke det er dem. Nei. Vi får ferdig denne veien. For da er det en av de der litt mer fine plantene vi trenger. Der! Der er de. Jeg kjenner dem igjen når jeg ser dem. Oi. Tror det her er rett, eller ikke? Jo da. Takk. Ok, jeg tror det sa noe som måtte skikke flere ganger, så var det ikke. Sånn. Så får vi bare hjem. Og egentlig ble det veldig fort lyst, så vet ikke om vi egentlig har trengt å dra til hjem, men det er litt godt også. Får vi i alle fall nok supplies. Oi, nei, det var ikke det! Ja, det går fint. Skulle jeg egentlig ordne vatten? Bare sånn, ja. Vi trengte kopper. Nei, det har vært feil. Var det to kopper? Vi kan forstå ut å ordne flere batteri når vi først er i gang. Jeg har forresten funnet ut at screen tearinga er på grunn av, ikke spillet, men opptaksprogrammet mitt. Så derfor har jeg funnet ut at, vel, jeg har vestet det lenge, men jeg må bytte ut opptaksprogrammet mitt, fordi at det er litt alt gammelt og utdatert. Men jeg har kviet meg litt til det, fordi at jeg er ganske treglært av meg. For å si det sånn, så når jeg liksom har funnet noe som har funket i så mange år, så har jeg ikke lyst til å bare kutte ut. Jeg vet, det er irriterende. Men det med jeg er et nøttetal, nøttetal faktisk, nøtteskal. Hvordan visker han? Her. Den veien. Greit. Skal vi gå på pust litt først, og det er noe man skal finne ut at, ja, Hilde, hvis du har kommet deg bort til den life-podden litt fort der, så har du reddet dem. Og jeg bare, å nei. Tenk jeg kunne redde dem og fått med en kompis annet enn dere store maniettingene, liksom. Det har vært trasig greier. Ja, det var den, ja, selvfølgelig.
Jeg trodde det var noe hulegreier. Se opp og pust. Da får vi ned hit da. Det er en sånn liten slemfisk her. La oss bare... sjekk her først. Oxygen efficiency decreased. Det er en liten fisk her. Yes. Åh, oh, det er noe nytt. 30 seconds. Ok. Vel, vi fant noe nytt. Vi fant en liten rar fisk. Og planta. Jo, da. Jeg trodde jeg trykte feil først. Si. Oh, ja, ok, frø, og så fant vi... ja, ok, vi fant gull. Jeg trodde det var noe nytt... sånn opplegg. Annet enn bare den fisken, men... og frøen, selvfølgelig, da. Jeg tenkte kanskje var noen andre ressurser her, ikke? Ettersom vi er på en sånn rar og skummel plass. Men... tydeligvis ikke. Ok. Musikken ble liksom veldig sånn... intensiv. Ok, jeg synes jeg har hørt noe. Jeg skal bare opp og puste litt. Og svøm for livet, muligens. Ok. Eller jeg tror ikke det er noen som følger etter meg. Jeg liker ikke at den liksom viser meg terrenget og sånn der, for jeg har øya, hallo, liksom. Det er vel kanskje hvis det er mørkt og sånn. Den her kan jeg ikke gjøre noe med, da. Det er bare vanlige bomberanger, ja. Det lilla greiene har vi vel sett før. Ok, vi må komme oss opp her. Tror dere vi klarer det? Vedd i kommentarfeltet. Jeg tror vi klarer det, men jeg er helt sikker. Jeg vedder 5 kroner på at vi overlever. Yay. Jeg skal kanskje ikke oppmuntre dere til å liksom... vedd og sånn der, da. Sånn, ja. Det er kanskje ikke den beste hobbyen å skaffe seg, når man tenker seg om. Åh, det var en stein. Ok, greit. Ok, så jeg ser ikke noe creepy, ekkel orm. Nei. Jeg ser også at vi har veldig lite power. Men det duger vel opp en tur til. Oh! Kan hende vi drukne? Ok. Ok. Han kan faktisk ikke holde seg... jo, ok, der, ja.